Ok, YouTubere, kjære kirkefolk, kristne i daler og på vidder og overalt hvor du er hen, enten det er i Norge eller hvor som helst. Dette er Svovelpredikanten. Jeg befinner meg akkurat nå i Thailand, og her holder jeg blant annet på med gamle motorsykler og motorer. Det har jeg gjort som hobby i mange år. Jeg vil snakke om viktigheten av å følge Bibelen, og følge Guds instruksjoner og være oppdatert. Okay? Så ser her i bakgrunnen så ser du at jeg har en arbeidsbenk der. Okay. Kanskje vi skal gå og kikke litt nærmere på den etter hvert. Men la meg begynne med å lese litt i forskriften. I Jesu navn, halleluja. Så vi vet at salmenes bok, som stort sett ble skrevet av kong David, salme 119, der står det at summen av dine ord er sannhet. Summen av dine ord er sannhet. Så på samme måte som du, hvis du har en ligning, andregradsligning eller hva som helst innenfor matematikk, så er det veldig viktig at du gjør det på rett måte. Gjør utredning på rett måte, og så får du det rette resultatet, ikke sant? Og på samme måte er det også hvis du er en mekaniker og jobber med noe sånn som dette, for eksempel. Så her har jeg verktøy. Jeg har instruksjonsbok, men ikke her fysisk. Jeg har den i hodet. Derimot har jeg en instruksjonsbok eller en reparasjonshåndbok til noe tilsvarende, så du kan jo se litt hva jeg mener med det. Du går inn her, så ser du detaljer, sant? På hvordan ting passe sammen, ok? Og hvis du har en skikkelig reparasjonsmanual, så vil du finne ut ikke bare hvordan delene skal stå i forhold til en annen, men hva moment du skal bruke på de enkelte bolter og mutterer, og hvor stor toleranse det kan være, for eksempel her et stempel inn i en sylinder, sant? Hvor stor toleranse kan det være, og inn i gearboks, for eksempel. Her har du kløtsjhuset, der har du primærgir, der har du veiven. Hvor stor toleranse kan det være slark, kan det være i veivstaken, før den må byttes, og så videre, og så videre. Så hvis du prøver deg på å sette sammen en, og, ja, både ta i frag for andre, og sette sammen en motor som dette, og du har tenkt å få den til å fungere, så er det ekstremt viktig både at du har godt verktøy, og at du faktisk følger detaljene som er gitt i instruksjonsbøker. Okay? Du må holde orden i systemet. Og hvis du gjør kompromisser, hvis du sier, ok, ja, de kristne, de er ikke tolerante. Nei, vet du hva, vi er ikke tolerante. Du kan ikke være tolerante med Guds ord. Du kan ikke det. Ser du den her? Den her har en viss toleranse. Derfor har jeg bestilt en ny kløtskorg. Hvis du tar og sjekker på svinghjulet for eksempel, og det er toleranse, så betyr det at du må bytte lagene inn i det. Du må også kløyve motoren og bytte disse lagene på hver side. Og som sagt, når du setter alt sammen, så bruker du rette moment, du bruker pakninger, hver eneste skjeve, hver eneste lille sporkile er vesentlig for at dette skal fungere. Ok. Jeg antar du forstår hvor jeg vil hen, hva jeg mener med alt dette greien her. Så nå er jeg litt skitten på fingrene. Så. Poenget er det at jeg kaller meg selv for svovelpredikanten. Og det, med det mener jeg en predikant som faktisk våger
og tale til andre tider. Det er ekstremt viktig. Vi lever i dag i en tid hvor snillismen herjer folket. Jeg har lest enormt mye kirkehistorie. Jeg har selvfølgelig lest Bibelen så mye inn og ut at jeg, i hvert fall Nytestamentet, kunne jeg omtrent uten at de følger norske Bibelselskapet sin 1978-modell utgave. Så jeg kan ikke tale på hvor mange ganger jeg har lest Bibelen, og det som slo meg veldig fort når jeg som 16-åring virkelig begynte å studere 3 timer til dagen, kun Bibelen, 3 timer på kveldene i Frankrike, det var jo dette, dette var en helt, helt annen lære og religion enn det som jeg var vant med og vokst opp med. Og det slo meg hvor radikal Jesus er. Han sier at hvis du vil følge meg, så må du fornekte deg selv og ta korset ditt opp og følge meg hver dag. Og hvis du vil redde ditt liv, så skal du miste det. Men hvis du er villig til å miste ditt liv for hans skyld, så skal du berge det. Jesus sa jo også videre at du skal elske meg mer enn kona og unger og foreldre. Ja, i noen oversettelser står det at du skal hate dem. Det vil ikke si at du skal hate dem i den forstand at Gud oppfordrer til hat, men når du sammenligner den kjærlighet og hengivenhet du skal ha i forhold til Jesus, så vil folk gjerne oppleve det som et hat, at du hater dem. Og Bibelen er veldig klar. Det er Satan som kommer inn og skal tåkelegge. Så, og det er derfor at du kan altså ikke gå på kompromiss, men du er nødt til å ta hele Bibelen i sammenheng. Jeg har her noe som vi kaller for King James Bibel, Kong Jakobs Bibel. Og den er nok en av de bedre, beste oversettelsene som finnes i denne verden. For det som er problemet er nemlig at summen av Guds ord og sannhet, men hvorfor kommer vi ikke frem til det rette resultatet? Hvis du jobber med en motor og det er kompromisser, hvis det mangler en skjeve her, eller en splint der, eller en bolt der, så kan det bli forferdelig resultat, sant? Og samme i et matematikkoppsett. Hvis du gjør en feil, hvis det mangler informasjon og input, så blir det feil resultat. Og det er det som jeg har undret meg over når jeg vokste opp, og jeg er vokst opp i kjerker og bedehus. Far min var prest, misjonsprest. Han var misjonær i Kamerun, men han var også prest. Og når jeg vokste opp, så fortalte han også bibelhistorier. Han leste fra Bibelen til meg og bor med en Øystein hver eneste kveld, og så snakket vi litt sammen om det vi hadde lest, og så ba med Fader vår og sang han en salme. Hver kveld, så lenge han hadde anledning til det, så samlet vi oss på Øysteins rom i Stavanger og hadde denne andaktsstunden, om du så kaller det det. Men så kom jeg til Kamerun og bodde hos onkel Kåre og tante Else i 1978-1979, for far var ute i bushen, så det var sjelden jeg var der. Jeg bodde i Ngaundre for å kunne gå på skolen. Og onkel Kåre, han hadde en andaktsbok. Og det har jeg aldri sett før. Far hadde aldri en andagsbok, så om Kåre var lillebror til min far, Lars Lode. Så det har noen kjempestor forskjell, for far leste faktisk kun fra skriftene til oss, ikke fra noen andagsbok. Men som Kåre, han leste fra andagsboken. Og det er jo akkurat det samme som hvis du er en alkoholiker og du vil bli skikkelig fotlem, så tar du og drikker ren whisky, sant? Eller ren akevitt, eller hva det er du liker for noe, eller ren vodka. Men jo mer du blander det ut, desto mindre effekt har det. Og på samme måte kan du si at evangeliet, det er jo i full kraft, og den hellige ånd er det for å gjøre oss drukne i ånden, ikke sant? Brennende i ånden, ivrig i ånden. Men jo mer du vanner ut evangeliet, desto mindre kraft får det, ikke sant? Og dette er jo faktisk en styggedom i Guds øyne. Det står en plass at han har til og med satt sitt ord over sitt eget navn. Jehova er navnet til Gud. Jehova. Jehova. Det finnes ikke V i hebraisk. Jehova. Og Yahusha er navnet som uttaler Jesus. Yahusha. Ok, halleluja. Så ja, det er også en forkortelse for Jehova.
Så det som er ekstremt viktig, det at du må passe deg, vet du, når du leser evangeliene og Det nye testamentet, så ser du at Jesus advarer veldig mye mot forfalskning av skriftene. Og det samme gjør spesielt Paulus. Og Paulus, han kommer jo med den dybdeundervisningen som Jesus sa i Johannesevangeliet under påskemåltidet, rett før han ble henrettet, drept. Så advarte han de, så sa han dette: jeg har ennå mye som jeg vil fortelle dere, men dere kan ikke bære det ennå. Men når han, Den hellige ånd, kommer, så skal han undervise dere i den hele og fulle sannheten. Og Paulus, apostelen Paulus, var jo faktisk utpekt av Jesus Kristus til ved Den hellige ånd å formidle alle de detaljene som Jesus ikke kunne forklare. Det som jeg nevnte innledningsvis, det har noe med snillisme å gjøre. Vi skal, i Norge spesielt, så skal vi være så snille og vennlige. Og det er jo for så vidt en god karakter, det. Men hvis du er en mekaniker på et MC-verksted eller et bilverksted, og du holder på å si at det er ikke så farlig om at det er litt kompromiss, ja, det er ikke så farlig om det er litt slark, eller livet er viktigere enn å dreie på med sånn flisespikkeri og dreie på å sveise og dreie og vente på nye deler. Nei, nei, nei. Nå må vi bare ta oss ei øl her, og så må vi kjøre på og få jobben gjort. Ikke sant? Hvis du er en sånn type arbeidsleder, så får bedriften din fort et dårlig rykte, og dere går forhåpentligvis konkurs veldig fort. Og det samme er det faktisk innenfor Guds rike, bare mye mer alvorlig. Det er én instruksbok, og det er denne. Én instruksjonsmanual. Og selvfølgelig, den skal utlegges på rette måten. Det er jo ikke sånn at du for eksempel i dag ikke har lov å spise svinekjøtt. Du hadde ikke lov til det i Gamle Testamentet, men det står ingenting i Nytestamentet om at vi ikke har lov. Jesus sa tvert imot at det som kommer inn i munnen din og går ned i magen, det kan ikke gjøre deg urein for Gud. For det kommer inn gjennom munnen, går gjennom magen, og så går det ut i avtredet, som han kaller det for. Sant? Og på den måten så renser han alt som heter mat. Du kan til og med røyke. Jeg har ei pipe her, ser du. Ja. En svovelpredikant har røykende pipe. En veldig sjelden bruker han faktisk. Jeg gidder ikke. Jeg har ikke noe behov for han, men kanskje et par ganger i året så tar jeg fram pipa og så røyker jeg litt. For dette, det er faktisk godt for helsa mi. Tror du eller ei, det er godt for helsa mi med litt, aldri sigaretter, men litt naturlig piperøyking. Det er godt for mi helse, så får du gjøre hva du vil med di helse. Så det du legger merke til, når Jesus kom på banen, så var det et religiøst system under Romerriket, men de hadde sin judaisme, de hadde fariseerne, de hadde Gamle Testamentet, tempelet var fortsatt oppe og går, de drev på med ofringer og så videre. Og vanligvis har jo folk stor respekt for prester, ikke sant? Og biskop, ja, men biskopen, han sa det, og ja, kardinalen, om du er innenfor katolisismen, han sier sånn, og paven, han sa sånn. Ja, nettopp. Men Jesus, hva sa han? Hva sa Jesus? Det er det som er viktig. Hva sa Paulus, ikke minst? Så la meg bruke litt sånn sterke ord. For Jesus brukte sterke ord. Han var ikke snill, ser du. Matteus 7, vers 6. Jeg har notert litt sånn skriftsteder her på noen lapper. Fordi at den norske bibelen jeg har her, den er fra Jehovas vitner. Og jeg er ikke så veldig begeistret for å undervise. Jeg liker godt å lese den, men jeg liker ikke å undervise ut fra Jehovas vitners Bibel, for den er klippet og tilrettelagt for at det skal passe deres spesielle teologi. Ok, så jeg leser nå fra norsk bibeloversettelse, men min yndlingsbibel på norsk, det er Norsk Bibelen Guds ord, som bygger på det samme tekstgrunnlaget som King James og disse gode gamle protestantiske biblene. Så Matteus kapittel 7, vers 6, da sa Jesus: gi ikke hundene til hellige, og kast ikke deres perler for svin. Hva snakker han om? Snakker han om bikkjer? Og snakker han om griser?
Nei, han gjør ikke det. Han snakker om folk. Og han kaller folk for hunder. Altså, gi ikke hundene til hellig, og kast ikke deres perler for svin. Oh, wow, perler. Så Jesus likte perler. Han likte gull, og Bibelen liker gull og perler og edelsteiner, så det ikke noe galt med det. Men, og sølv. Men han sier, gi ikke det hellige til hundene, og kast ikke deres perler for svin, for de vil da reise seg imot dere og fortære dere, og så videre. Så hvis du merker at folk er veldig fiendtlig innstilte til det hellige som du har fått åpenbart gjennom din ånd ved Guds ord, så ikke gi det til de folkene. Og selv om de går rundt i prestedrakter og har teologisk embedseksamen og er professor i ditt og datt og hva som helst, eller de er ateister som er fullstendig arrogant og bare skal sverte evangeliet og spotte Gud, så ikke gi dem noe som helst. Bare si, ok, da er det helvete med dine teorier, sant? Jeg har mine teorier, og jeg stoler på Gud, på Jesus, ikke på dere idioter. Åh, kan du kalle det idioter? Ja, selvfølgelig. En idiot betyr en som er kunnskapsløs. Det er det ordet betyr. La meg gå til Matteus 23, vers 33. Slanger, ormeengel, hvordan skal dere unnfly dommen til helvete? Det sa Jesus til prestene og fariseerne og de skriftlærde i Israel på den tiden. Kall de for slanger. Og i Lukas kapittel 13, vers 32, så var det snakk om kong Herodes, som var en sånn halvjødiske konge. Han var vel egentlig av samaritansk blod, hvis jeg ikke har misforstått helt. Så han var ikke en ekte jøding, men han ville være jøde, og han var kongen. Og Jesus sa, gå og si til den reven. Lukas 13, 32. Så Jesus kalte kong Herodes for en rev. En luring, sant? Og så i Filipperne, la meg gå videre der. Paul har skrevet masse interessant, ser du, og han kalte både den ene og den andre for sterke ord. I Filipperne så skriver han at hvis du skal holde øye med hundene, hold øye med de onde arbeiderne, hold øye med de skamskårene. Hei, hei, hei. Ok. Akkurat. Skamskårene, han snakker her om underarbeidere, han snakker om skamskårene, det vil si de kommer for langt at du skal bli omskåren, at mannfolk skal bli omskåret på forhuden, på penisen, for at de skal kunne bli frelst. Og Paulus har dette bare tull og tøy, så han kalte det til og med for bullshit. Ja. Så det uttrykket er et bibelsk uttrykk, bullshit. Skaren står der i den gamle 1930-oversettelsen. Så la meg nå ta oss og fortsette litt her i fra Paul i ord, 2. Korinterne 11, 13-15. Du kan slå på og kikke selv hvis du vil. For disse er falske apostler, svikefulle arbeidere, som skaper seg om til Kristi apostler. Og det er jo ikke noe til å undre seg over, for selv Satan selv, han skaper seg om til en lysets engel. Og da er det ikke rart at hans tjenere, de skaper seg om til rettferdighetstjenere. Ok. Det var jo derfor Jesus sa i Matteus 7, 15, vokt dere for de falske profetene. De kommer til dere i fåreham, står det. Fåreham, det betyr fåreklær, sant? Sheepsclothing. De ser utenpå ut som de er sauer. Og Jesus omtaler jo hans etterfølger som sauer. Jeg er hørende dere og sauerne. Vokt derfor de falske profetene. De kommer til deg fore ham. Men innvendig er de glupende ulver. Så han kaller de for ulver. Ulver er hakket verre enn hunder faktisk. Det er jo i samme kategori av dyr. Men ulver, de er skikkelig. Kan være skikkelig farlig, altså. Mye farligere enn de fleste hunder. Så
Og han gir jo her karakteristikken på hva som karakteriserer de er innvendig sine glupende ulver. Så de er veldig opptatt av det utvendige. De kler seg gjerne i fine klær, dyre klær, kanskje religiøse klær, en dyre dress, flott slips, dyre ring på fingeren. De elsker å bo på flotte hotellrom, de elsker å kjøre nydelige biler. Luksus, sant? Men hvor kommer alt dette ifra? Jesus, som jo var kongenes konge og herrenes herre, Messias, han spaserte. Det står en gang beskrevet at han rei, og da var det på en eselfole. Han var ydmyk og rei inn i Jerusalem på en eselfole, ikke på en hvite, flotte hengst. Det skal han jo senere når han kommer tilbake til denne jorda. Så det er veldig viktig å vite at Jesus han gikk imot disse religiøse lederne med god grunn. Og i dag finnes det jo enda mye verre i dag enn hva det var på hans tid, vil jeg påstå. La meg gå til Jesajas 56, vers 10. Israels voktere, eller vektere, er blinde, alle sammen. De vet ingenting. Alle sammen er de stumme hunder som ikke kan gjøre. De liker og drømmer og liker å sove. Så ikke nok med at Gud i Jesaja-boka kaller de for hunder, men de er stumme hunder. Fordelen med hunder er jo at hvis det kommer 20 år kjeltringer på natt og skal prøve å brøyte seg inn, så bjeffer de og gjør det skjer, ikke sant? Men Israels vokter, de er blinde alle sammen, de vet ingenting, og de er stumme hunder. Så de er ikke engang verdige å bli kalt mennesker, de er hunder. Men hunder kan jo faktisk gjøre å gi beskjed når fienden ankommer, ikke sant? Neida, de elsker å ligge. I grønne enger, og så drømmer de om en herlig tid de aldri får, og så liker de å sove. Men skriften sier, våkn opp du som sover, stå opp for de døde, og Kristus skal lyse for deg. Det er derfor vi har vekkelsesmøter, vet du, for å vekke deg opp. Men det er ikke nødvendigvis de som ikke var på kirke og bedehus som trenger å vekkes opp. Neida, Åge Samuelsen, han hadde en sang. Rundt i bedehus og kirke sover folket godt og søtt. Drømmer om en herlig tid de aldri får. Så det er det folket som må vekkes opp. Men hva hjelper det når de er invaderte av ledere som ikke har en annen titel enn hunder, og de er styrt av kvinnfolk? Ja, les Jesajas kapittel 3, slå opp i Jesaja kapittel 3, så ser du at de er styrt av kvinner, og fy og skam. Det er en fy og en skam, er det. Kvinner skal ikke styre og lede menn, de skal ikke være pastor, de skal ikke være predikanter. Sånn er det. Og la meg gå til ordspråkene, kapittel 27, vers 5-6. Åpenlyst i rettesettelse er bedre enn kjærlighet som holdes skjult. Åpenlys i rettesettelse er bedre enn kjærlighet som holdes skjult. Hva hjelper det om du, hvis du vet at noen er på vei til en forferdelig fortapelse, nemlig helvetes ild, og så tenker, ja, det er jo disse valg, sant? Jeg vil jo ikke bli upopulær og sette spørsmålstegn med alt det tull de holder på med. Nei, åpenlys i rettesettelse er bedre enn kjærlighet som holdes skjult. Amen. Så sier de, ja, men vi, ifølge, ja, du har din mening, og jeg har min mening. Ok, la meg gå til ordspråkene 3-5. Sett din lit til Herren, altså Jehova, av hele ditt hjerte, og stol ikke på din forstand. Ok, du, det som Paulus snakker om i Romerbrevet, når han snakker om at vi skal oss forvandle ved at vår sinn fornyes, så vi kan dømme om hva som er Guds vilje. Jeg lurer på om ikke det er Romerne 12, slå på seg. La dere forvandle hvert sinne fornyes. Og hvordan fornyer du sinnet? Gjennom Guds ord. Hvordan troen kommer av forkynnelsen, og forkynnelsen skjer ved å høre Guds ord. Så det er Guds ord, og det er Pauli ord, ikke minst. Jesu ord, og så Pauli ord. Det er Pauli ord som har den nyeste oppdateringen, ser du. Det er jo sånn, hvis du har et dataprogram, så må du ha nye oppdateringer, sant?
hele tiden oppdaterer med nytt. Og sånn er det med evangeliet, med Bibelen. Det at du har en gammel pakt, det gamle testamentet, og så kom Jesus, han kom inn i den gamle pakt, og oppfyllte den gamle pakt. Så en del av de tingene som han gjorde og sa, det var faktisk det han måtte gjøre og si på, fordi han var under den gamle pakt. Men når Jesus døde, så ble fiendskapet brutt, fiendskapet og straffen ble lagt på ham for at vi skulle ha fred, og ved hans blod så har vi adgang direkte til Faderen, halleluja. Og Hellig Ånd er den som underviser oss gjennom Guds ord. Hellig Ånd minner oss, påminner oss og viser oss når vi leser skriftene. Amen. Og Jesus sa at himmel og jord skal forgå, men mine ord skal aldri forgå. Og han sier at ikke engang en tøddel av loven skal forgå. Så det er derfor jeg ikke tolererer bibelutgaver, at de har klippet ut både ord og vers og forandret hytt og pever i såkalte grunnteksten. Så det er en viktig sak, og det er derfor jeg så vidt nevnte at King James og Bibelen, Guds ord, det er noe av det bedre du får tak i. Så, la meg se litt videre her til Jesajas 56, vers 11. Ja, grådige hunder er de, de blir aldri mette. De er hyrder som ikke har forstand. Alle sammen har de vendt seg til sin egen vei, hver til sin egen vinning, fra den første til den siste. Så de er sultne, de er grådige, de har ikke forstand, og de har vendt seg til sin egen vei og til sin egen vinning. La oss avslutte med Matteus 23:15. Da Jesus advarer og klager over fariseerne og de skriftlærde, og han kaller dem for hyklere og helvetes barn. Og Åpenbaringsboken 2:20, der snakker Jesus til en av menighetene der og forklarer hva som er problemet, at blant annet du har mistet den første kjærlighet, og så står det her at du tåler kvinnen Jezabel. Hun sier at du er en profetinne, og hun lærer og forfører de kristne til å drive hor og spise kjøtt av avguds offer. Så den kvinne, de tåler henne. Altså, det skal ikke være noen kvinnelig predikant som underviser og lærer det. Første Korinterne 14, første Timoteus 2, slå opp og lese. Jeg har gjort det sikkert i andre videoer. Så det er så klart og åpenbart. Og hvis du er med i en menighet, det er ikke så farlig. Ja, det var jo den tiden, og da hadde jo kvinnen ingen utdannelse og så videre. Nei, Paulus sier hvorfor en kvinne ikke skal få lov å opptre som lærer, eller å ha autoritet over en mann i 1. Timoteus 2. Og det er fordi at Gud skapte Adam først, og så Eva. Og Adam ble ikke forført av slangen, men Eva ble forført. Derfor har kvinner ikke lov å ha den posisjonen som en mann har, hverken som hode i familien, eller hode over en nasjon, eller pastor, eller bibler i en menighet. Okay? Så jeg håper det ble litt svovel på deg, og at du vokter deg vel for disse tullingene som gir seg ut for oss å være bibellærere, enten de går i mannekjoler eller damekjoler, så hold deg langt vekk fra de tullingene. Det er mye bedre å være alene på ditt lønnkammer og lese Guds ord i ro og fred sammen med kanskje to eller tre andre, enn å være en sånn mega kjerke med flotte instrumenter og damer som ser ut som horer, ikke sant? Og der de driver hor med denne verden, der de blander med katolisisme og all slags elendighet. Gud er ren. Han er feilfri. Jesus er menighetens hode. Kjerke er Kristi lege, men du må ikke tro at det pavene hovet over kjerke. Hva er det som feiler den tullingen, den antikristen? Jesus er veien, sannheten og livet. Og ingen kommer til Faderen uten gjennom han. Og evangeliet, Kristi evangelium, er Guds kraft til frelse for den som tror, både for jøder først og så for greker. For i det åpenbares Guds rettferdighet ved tro og tiltro. Amen. I Jesu navn, Gud velsigne deg.